Hva slags forventninger har du, Petter, til vår nye trener Trond Nystad? Jeg har egentlig ikke så mye forventninger. Jeg synes bare med å få litt tid, og så får vi se. Jeg har jo pratet med han, det var han var med Sveits litt. Jeg kjenner ikke den godt, men ja, jeg har hørt veldig mye positivt om han, og ja, jeg gleder meg til å samarbeide med Trond. Og, ja, det blir artig å være med på Sognefjellet, som blir første samlingen sammen. Og eller har du snakket noe med Trond etter at han ble ansatt i jobben som trener? Jeg tror han en veldig bra mann. Han har litt nye tanker kanskje, og det tror jeg kan bli bra for oss å stille med litt åpne kort. Og så er han nordlending, og det tyder på at han er både godt humør og har litt humor, så det ser vi frem til. Vi har jo mange forventninger og sikkert veldig mange krav, men de kan vel ta direkte med han, tenker jeg. Så får vi se om han oppfyller våre ønsker og krav, men jeg gleder meg veldig. Han er en bra mann, og vi kjenner litt fra før. Vi må gi ned sjansen til å vise hva han står for, og, men han virker veldig, veldig, veldig motivert, og det tror jeg er det viktigste for at han skal gjøre en god jobb, og det er det vi kan kreve av han, at han gjør ute absolutt det beste han kan for at vi skal kunne prestere best mulig. Ja, vi gleder oss alle sammen veldig til å treffe Trond på Sognefjellet, og har stor tro på han som trener.